Hei, mitt navn er Morten Eriksen. Jeg jobber som alternativ terapeut, kurs- og foredragsholder, og har gjort det siden 1994. I løpet av disse årene har jeg gjort mange hundrevis av kurs, og drevet og holdt foredrag, og da prøvd å hjelpe mennesker inn i en dypere indre stillhet og komme i vekst. Jeg bruker også lyd som et healing-verktøy, og nå skal jeg på en rundreise rundt i hele landet, hvor jeg vil holde 4 timers healing-kvelder, lyd-healing-kvelder. Sound of Inner Silence kaller jeg dette. Da tar jeg i bruk didgeridooen min, og den går inn på rotchakra og virkelig får deg på plass i kroppen. Og det ser jeg det veldig mange som ikke er, selv om de gjerne tror det. I tillegg så åpner det opp i dybden av oss, sånn at vi får tak i livskraft og skaperkraft og alle de tingene. Nå bruker jeg også en krystallharpe, og denne krystallharpen her er helt unik. Jeg har ikke brukt noe healing-verktøy, sånn innlyd, som er så kraftfull som denne her. Og i løpet av kvelden så kommer jeg til å bruke den, selvfølgelig, sammen med de andre verktøyene jeg har. Krystallharpen, den går inn på det fysiske, på alle chakrene dine. I tillegg så åpner han opp for det eteriske planet og balanserer lyskroppene dine i harmoni med det fysiske. Du trenger ikke forstå alt dette her, men det er veldig kraftfullt. Her snakker vi om en indre stillhet i løpet av veldig kort tid. Det er i hvert fall den effekten har på meg. Det fører meg inn i en tilstand som er helt unik av en dybde og en tilstedeværelse. Så ønsker du å oppleve deg selv og komme inn i harmoni og balanse på alle nivåer, så delta gjerne på et av disse 4 timers samlingene. En helt unik mulighet til å få oppleve lyd, og hvordan lyd balanserer følelseslivet, det åpner opp for det åndelige aspektet. Så vidt det meg blir kjent, så er dette instrumentet det eneste i Norge. Ønsker du å oppleve det, og en dypere healing, så er du hjertelig velkommen. Vi ses.